Førskolen er et pedagogisk tilrettelagt tilbud for barn i alderen fra 0 til 6 år, som er innlagt ved barne- og ungdomsklinikken. Her er det lagt til rette for stimulering gjennom lek og allsidig aktivitet. Førskolens mål er å ta vare på det friske barnet og normalisere hverdagen for pasienten så godt som mulig. Lek skaper trivsel og trygghet og er viktig for barnas livskvalitet. Lek er medisin. Den verken smaker vondt eller gjør vondt.